Hei, og velkommen til NHH. Noe av det beste med å gå på NHH, det er å kunne ta del av NHS, altså studentforeningen til skolen vår. Studentforeningen er en ypperlig mulighet til å stifte nye bekjentskaper, prøve ut nye ting eller dyrke gamle interesser. Som ny student på NHH kan det være vanskelig å få oversikt over alle mulighetene du har i studentforeningen. Derfor ønsker vi å gi deg en innføring i alle mulighetene du har. Forut sett deler vi foreningen inn i 5 deler. Kjellergrupper, idrettslag, underutvalg, interessegrupper og prosjektgrupper. Og jeg tenker vi kan starte med kjellergrupperne, så da går vi ned i kjelleren. Nå befinner vi oss på Institutt for utenomfaglige aktiviteter, også kjent som kjeller. Og hver kjellergruppe har sin egen bar, som vi drifter både på fest og til hverdag. Medlemmene i kjellergruppen står for mye av det kulturelle som skjer på skolen. Du kan se dem både på, bak og foran scenen. Og hvis du har lyst til å være med i en kjellergruppe uten at du har noe spesielt talent, kan du alltid være med i Dyrmus. Nå er vi på Stemmemyren, som er et idrettsanlegg som ligger kun et lite steinkast fra NHH. Og det er her de fleste idrettslagene holder til. NHH består av over 60 forskjellige idretter, og du kan være med på både ballsport, vannsport og halvsport. Så her er det noe for alle. Nå skal vi videre til underutvalg. Nå er vi tilbake igjen på skolen, der hvor mange av underutvalgene, i likhet med kjellergrupper, har sine egne lokaler. Bli med! Underutvalget er på mange måter skjelettet til studentforeninger, der disse grupperne står for store deler av driften. Eksempler på denne driften er regnskapsføring, markedsføring, IT-tjenester og studentpolitikk. Og ikke minst pizza. De bærer mye pizza. Hvis du enda ikke har sett noe som har fanget interessen din, så har interessegrupperne på skolen en enorm bredde. Her finner man alt fra frueklubben, til case club, til fridykking, til Disney. Men nå skal vi over til den største og mest omfattende delen av studentforeningen, nemlig prosjektorganisasjoner. Det er 3 store prosjektorganisasjoner på NHH. En av dem er Bergen Challenge, som er Norges største studentidrettsfestival, som samler studenter fra hele Norge annethvert år i Bergen. NHH-symposiet er Nord-Europas største studentdrevne næringslivskonferanse, avsluttes i tradisjon tro med togaparty. Studentforeningens eldste og største prosjektorganisasjon er Uken. Uken er en 3 uker lang festival, hvor man fester, ser på revy og drar på konsert. Da gjenstår det bare å si velkommen til NHHS. Okay.